ابريل. Där har du en dunk. Där har du en dunk. Jag ska prova att få med mig upp. Hej igen. Samma dag. Senare på kväll. Eller ja, kort och slags. Motar mig upp för att ta det där. Nu har jag fått en. Nu har jag fyllt med bokashi. Så genom hela vintern. Så ser det var tung. Jag vet inte vad jag ska se om det här första brettet, men jag fick inte så långt näsa vill ha det. Men det är ju bara en bråkdel som gör att jag finner någon annan som också vill ha någon. Men som en liten avverkning ska jag nu grava ner lite på korset. Det håller nog upp. Till nästa år ska jag ha den här stående så här uppe, så går det hit upp och tömmer. Man lär sig när man lär. Men det är liksom här så luktar det egentligen bara syrlig. Men det är samma tömdunken. Och det är mer väskig. Icke gott. Men just det, att du får ut den här. Jag tror att jag tippar. Okej, lösningen är nu. Jag ska visa att det som jag har igen uppe här nu. Det ser inte så läckert ut då. Kan dere se? Jeg ser ikke hva dere ser. Det der tenker jeg sånn å få ut. Og nå har jeg fylt i et bønn til. Så nå tar jeg rett og slett blandet jord i. Så blander jeg det rett opp i det, så blir det en slags fall. Jord. Her er jord. Fabrikk. Jeg synes det her var kjempelurt. Meget smart. Sånn. Den her er jo ikke helt tett. Det skal den ikke være heller. Men nå skal de ha luft. Jeg legger den imellom sånn at det blir litt luft. Det går nytt i så ikke det kommer noen mus. Da har jeg fått blandet i all bokasjen som jeg hadde plass til akkurat nå. Jeg har fått fylt i jord i den siste resten som er igjen. Her jeg tipper det cirka 2 bokashi-bøtter igjen. Det er jo 15-16 liter, så ja, det er kanskje 30 liter. Jeg trenger mer jord i etterhvert, det vet jeg. Men nå begynner jeg med det her. Blander i det jeg klarer på toppen. Så lar jeg den stå åpen og lufte seg. For det skal jo ikke være tett. Og så skal jeg bygge ned de her to. Det er det som gjenstår. Spørsmålet om den bakerste plassen. Nå er det bare å få kompensere selv. Klarer dere å se? 16 grader nedi der. Det har kommet noe... Hva heter det? Redder ikke bort dit der det er sådde persille. Det er jo så rotet til, men nå har jeg ikke sett at hun har vært her igjen. Så jeg håper jo det går bra.
testa den gjennom. Du vet når noe begynner å bli provisorisk, så det tester man gjennom når den er provisorisk. Vi ser om den her går. Det er noe skjev, ja. Ja, da sier jeg takk for i dag. Da skal jeg nå inn og børste håret, for nå er det bare lukt her. Slapp av litt i dag. Vi ses!